45 pelsdyrgårder politianmeldt for grov mishandling av rev og mink. Nye bilder av syke og skadde dyr i norske pelsfarmer ett år etter forrige avsløring. Dette kan ikke næringen leve med. Jeg anser ikke dette som ulovlig, jeg anser det som en plikt å avdekke hvilke forhold som finnes på norske pelsdyrgårder. Nå trekker pelsindustrien oss for retten. De gjør det for å holde dyremishandlingen skjult. Om de vinner fram, betyr det at det blir umulig å fortsette avsløringene.